Vi var i Oslo en gang i fjor, og jeg fant disse opptakene i dag. Jeg hadde bare rett og slett glemt dem bort. Og så var de så fine at jeg måtte bare gjøre noe med dem. Det var jo opptak fra den gamle tida, det som jeg kaller for før koronatida. Det var i hvert fall en veldig fin dag, altså Isabella TikToka jo en del. Hun er jo veldig glad i TikTok, og hun er jo blitt en TikTok-stjerne. Og ja, vi for rundt i Oslo og laget TikTok-videoer med Isabella. Så hadde nå jeg også et kamera med meg da, og filmet litt jeg også. Og det den dagen bare gikk ut på, eller kvelden da. Og bare gå litt rundt i Oslo og bare kose oss. Og Liliana utforska nå verden på sin måte og sprang rundt og bare kosa seg. Og for mamma og Isabella var jo opptatt med å lage TikTok-videoer da. Men det var jo veldig fint her. Altså, Oslo er jo veldig fint. Men best å være der som gjest, synes jeg. Å være på besøk i Oslo av og til. Ikke å bo der. Jeg har prøvd å bo der og ja. Men når man da ser disse opptakene og sånt, og ja, hvor annerledes verden har blitt. Nå lever vi i en verden full av frykt. Jeg hadde ikke ladet batteriene på forhånd, og når jeg skulle filme da, så bare bang, og så var alle batteriene mine var tomme for strøm. Så vi fikk ikke filmet det jeg skulle filme. Grunnen til at det ser ut sånn som det ser ut nå, det er jo at vi har fått en 10-åring i hus i dag. Så derfor har vi pyntet litt i forhold til den anledningen. Men nå er nå min samboer på jobb og barna i barnehage og på skolen. Og i de to siste dagene så har jeg hatt filmjobb. Og nå har jeg kontordag. You know, we were talking earlier in the kitchen, you know, I was saying like the oil business in the, you know, 60s and 70s was much like Wall Street later became in the 80s and 90s. And now what I think, you know, tech startup is today, as in that's where the speculators go. What do they call speculator oil men? What do they call them? There's that word. Wildcatters. Yeah, wildcatters. And that's where the guys go for the big payoffs and the big risks. Correct. And you were in that business. Correct. Yes, I was. When you see the young tech guys today, you see the guys at Silicon Roundabout here, Silicon Valley, Silicon Alley. Is there stuff that you can see similarities? Oh, absolutely. The wildcatting that you were involved in? Absolutely. And the, but now there's more people in the tech business, the internet, than there was in the oil business. Tida den går, det er det som er når man har hjemmekontor. Tida den går. Men man må ikke stresse over det. Får man jo ikke gjort alt som står på lista. Så lenge man jobber og står på og ikke tuller bort tida, så er det greit at man ikke får gjort alt som står på lista. Men alt som man har skrevet ned på lista si skal være utført når dagen er over. Det er bare sånn det er. Det er sånn det må være. Ja, og følge de opptakene her, så har jeg jo dratt en tur på besøk til han Mirko, en kompis av meg. Og så legger vi til lyskilden fra samme punktet. Ja, ja, det er lurt. Ja, det var lurt. Det der ble faktisk det beste. Men også det at Lennheim står på 2,8 nå, så blir det sånn ekstra.